Hei, jeg heter Katrine Nora. Jeg heter Tove Solheim. Vi representerer damegruppa i Skien Jeger- og Fiskeforening. I dag har vi leirdueskyting, som vi gjerne har hver første tirsdag i måneden. Men vi gjør andre aktiviteter også. Vi er på jakt, fisker, er på hyttetur. Jeg har vært skytter i mange år, aktiv skytter, og er hagleinstruktør og riflinstruktør. Så vi er åpent for alle, vi kan lære bort. Og jeg har bare vært med nå de tre siste årene, men jeg har jo vært engasjert tidligere på vegne av sønnen min, da, som har vært aktiv her med skyting. Så det er sosialt. Veldig givende. Ja, noen kommer hit på, som skal ta jegerprøvekurs, og andre har lyst til å lære å skyte og være med på jakt. Og andre fritidsaktiviteter sånn, i forhold til jakt og friluft. Da. Så, og det er et lavterskeltilbud. Alle er hjertelig velkommen. Hvis dette er noe som høres interessant ut, så kan dere gå inn på hjemmesiden vår på skienjff.no. Der ligger alle aktivitetene ute på en aktivitetskalender. Og vi annonserer på Facebook. Ja, vi har Facebook-side der, ja. På Skien Jeger og Fisk.